merker du at ja, det er helt forferdelig. Bordet er mindre? Bordet er mindre, stolene er lavere. Det er weirder ut, eller? Selvrespekten min er enda like lav som den alltid har vært. Men ok, for det sånn her, bare så jeg forstår det riktig, ja. Dere jobber sammen på som tekstforfattere på Nydalen. Nei, han var foran. Du var bak. Ja. Han var tekstforfatter der, ja. Men! Så får du foran på en serie som heter Maniac. Tables have turned. Ja. Ganske heftig nå, for nå, sånn som Galvan sa, du har skrevet og spilt hovedrollen i Maniac, som har blitt solgt til Netflix. Ja. Det er ganske heftig. Ja. Men hør da, Jonah fucking Hill skal spille i den. Ja. Vi kan sikkert blipe der ut, men hvor mye tjente du på det? Men jeg har tjent på det. Mm. De sier da, de som har penger på det, hvis de lager 5 sesonger av Maniac i USA, ja, så har jeg på en måte lagd en sånn 1,80-talls hit. Da trenger jeg ikke å gjøre noe mer. Åja! Oh, sier de. Ja, ok. Det tror jeg ikke, for jeg ser det. Cary Fukunaga, det er han som har lagd True Detective. Mm. Han skal ha regi. Hva er planen nå? Fordi nå har du jo faktisk, sorry, altså nå har du pika på en måte. Det var kjedelig. Det, vi hadde jo tenkt å lage en sesong 2, ja. Men når det her begynte å rulle der borte, så tenkte vi... Det er ikke hvis vi lager sesong 2. Nei, det gidder vi. Når Jonah Hill kommer og lager, liksom. Og når vi blir da liggende etter at de, liksom... Det, og når du ser, de bruker jo litt mye mer penger enn de har. Ja. Så er det ikke noe gøy å liksom... Jeg ser for meg en månedsbudsjett deres, er totalbudsjettet deres. Ja, vi fikk jo høre lønna til Jonah Hill og Emma Stone. Mm. De hadde $350,000 per episode. Å, satan. Vet du hvor mye vi tjente per episode? Episode, jeg og Håkon. I lønn. 350 kroner. 15.000. 12.000 per episode. Fy flate. Hvor mange episoder er det? 10! Norge! Men det synes jeg er så spennende nå, i 2016, eller det har vært noen år nå. Det er store filmstjerner, kan gå over til TV. Ja. Bare 10 år siden så var det utenkelig. Ja, det var utenkelig. TV-serier er jo det nye råeste ever. Ja. Jeg har aldri sett så lite film som jeg gjør nå. Nei, og jeg tok meg selv, her var det bare et par dager siden, tenkte sånn, kanskje jeg bare skal se en film, så jeg slipper å holde på så lenge. Ja, det blir litt sånn, det går an det. Jeg kan være ferdig på halvannen time. Ja. Og få den samme spenningskurven. Ja, ja. Det som er greia for min del, og jeg har aldri gjort det. Ja, derfor jeg elsker film. Nei. Jeg har aldri vært en serieperson, og jeg liksom setter pris på en god serie. Ja, du ser ikke så mye serie, ja. Jeg elsker film, fordi akkurat som du sier da, jeg elsker at jeg kan få det samme som en for i 8 sesonger, kan jeg få på liksom 1,5 time. Ja, men jeg tenker ikke, men du møter en karakter da, som du fucking elsker etter en time, i motsetning til å bruke... I motsetning til å bruke 3 sesonger av Game of Thrones til å sitte og tenke, vent nå, pause, hvem faen er når du er? Og så drar du frem notatene dine fra alle du har skrevet ned. Han var med. Sesong 2, der... Det burde finnes en Kindle, for på Kindle så kan du gjøre det, da kan du trykke. Ja, sånn, ja. Og følge med. Ja, bare følge med. Men da ser vi, da finnes sånn Game of Thrones wiki. Vi gjør det, vet du. For det satte jeg med, seriøst. Jeg satt det over, det var for jeg lå som faren, og så Game of Thrones. Så, ok, du signet kontrakten her, men skriver du sesong 1, 2, 3, 4, 5? Nei, nå bare... Nå sitter du og bare... Nå sitter jeg bare og følger med. Så der! Du eier bare formatet og sånt. Jeg eier bare ideen. Mister du litt sånn tilknytningen til det, føler du? Ikke sånn at du ikke føler at det er ditt? Nei, det gjør jeg ikke, fordi vi har hatt så veldig mye flinke folk som har passet på oss gjennom advokater og sånn. Ja. Her, akkurat tenker sånn, i 80% av tilfellene så ville de fleste som får solgt en serie ut sånn, blitt fucka og screwed av. Ja, ja. Vi prøvde alt de kunne for at vi skulle liksom være så langt unna den produksjonen som mulig. Ja. Fordi for dem så er det ikke noe heldig at, for eksempel, vi har et punkt i kontraktet hvor det står at vi skal ha et eget, hva heter det igjen da? Sånn rulletekst som kommer. Så skal vi stå først. Ja, det tenkte jeg spørre om. Og det er story sånn, created by... Ja, det gjør det. Det er fordi det har vært flinke folk som har passet på oss da. Ja. Kult. Og så har vi i kontraktet står det at vi skal på... premieren, det er sånn, da er det nordmann, altså. Jeg vil bli invitert til premieren på mitt eget fucking show. Også på at vi skal komme på awardshows, hvis det skjer, da. Ja, ja. Så hvis det blir liksom... Hvis det blir Emmy-nominert, så skal vi få lov å være på det. Fy faen, så kult. Så det er liksom... Men har du lov å besøke setet og sånn, da? Ja, det skal vi. Vi skal på setet og se på litt innspilling. Det har vi liksom... Hvor kult er det ikke her? En eller annen koordinator sier, hey, Seth, this is the creator of the show. Mr. Hill, sir. Ja, ja. Så skal han spørre om jeg kan få låne $100. Gjør det. Hva er det som er med? Making a lot of money here, can I borrow $100? Så sykt, altså. Hadde du noe med castingen til Jonah Hill å gjøre? Nei. Jeg har jo gjort han til Hollywoods best betalte jøde med Maniac. Det,
Da har du bare gjort det, altså. Best betalte jøde. Jewishnews.com, det er en sånn egen som bare leverer nyheter om jøder i Hollywood. Ja. Men hvordan er det med sånn fri i helger som nå, som du har blitt far? Nå har du blitt far? Ja. Gratulerer. Takk skal du ha. En stund siden nå. Ja, nå er det 16 måneder. Jo. Ja, så det er relativt fint. Men det, har jo, det er jo noe, det er noe annet. Ja, ja. Du kan ikke gå og drikke deg drita like mye. Nei, du kan ikke drikke deg drita like mye. Eller du kan drikke det, men du må gjøre det hjemme. Ja, du kan drikke deg drita like mye, men det tror jeg ikke er positivt for han, har jeg konkludert med. Ja, det er kjedelig for han å våkne med bakfull pappa. Ja. Så det setter jo noen rammer, men jeg har gjort det sånn, jeg har laget en sånn regel, at de gangene jeg vet jeg skal drikke meg skikkelig full, da bukker jeg et hotellrom. Ja. Mm. Så han slipper, Å se pappa full. Jeg har lagd en sånn, og jeg slipper å være han trøtte, slitsomme idioten. Ja. Altså, det blir det gjør jo noe med hvordan man lever, på en måte. Ja. Det blir ikke sånn. Men du har jo, det virker som du har brukt det til din fordel, da. Ja. Du får jo veldig mye, du får veldig mye innhold ut av det. Veldig mye innhold ut av en unge. Ja. Jeg har jo på en måte solgt ungen min til Satan. Ja, for du tenkte bare sånn, fuck, nå må vi begynne å være mye inne, men kan vi begynne å utnytte dette barnet på internett? Ja, gjør du det på internett? Ikke sånn utnytte, ok, det skal ikke sånn utnytte, ingen, men jeg har, ingen nakenhet med i bildet. Jeg har brukt den i, han har vært med, vi lagde en julekalender for Klas Olsson, som var basert på han. På YouTube-kanalen? Nei, på Instagram. Mm. Som var 24 luker, hvor ideen... Åja, det var med Klas Olsson. Det var Klas Olsson som betalte rubbel og vitt. Rubbel og vitt. Chill. Så det, men det var sånn det... Det tenkte jeg faktisk over, det er faktisk jævlig gøy. Ja. Jeg har liksom begynt å få sånn issue med... Fordi du er sosiale medier, Trine. Ja. Sorry. Ja, Trine. Og det er du også. Trine, Du er sosiale medier, Trine, du også. Men og det er ikke du som fikk jenter som kom bort til deg på Slottsfjellfestivalen og sa «Hei, vi kjenner deg igjen! Vi har sett deg på sosiale medier! Hvem er du egentlig? Ja, det var det. Hva gjør du?» Jeg ble gjenkjent. Det skjedde. Eneste gangen jeg ble gjenkjent i mitt liv var... Når to jenter kom bort til meg, så bare sånn, så tok de bilder av meg, så tenkte jeg, shit, kanskje de kjenner meg fra Ella. Og så tror jeg spurte om hvor er dere kjenner meg fra, så sa hun bare sånn, nei, du er andre fyren som alle kjenner igjen, men ingen vet hvem er. Det er så orett. Og bare, og jeg bare, shit, det er for... Ja, men det er da noe. Ja, da, men de har bygd deg opp, sant? Ja. Det er litt sånn som Dennis fortalte. Når jeg står i kassa på meny, og så bare, hei, Dennis! Og jeg bare, hei, jeg hater deg! Hahaha! Du bare bygger deg opp og sånn, ei, og så skal du liksom til å være hyggelig, hei man, og så bare... Men det var liksom, jeg ble litt yrkeskala av å være, det var liksom akkurat i oppperioden til Abu og i Anders sin oppperiode, begges oppperioder, og da var jeg alltid i bakgrunnen på alt av liksom medier. Ja, med alle bilder og alle videoer. Ja, ikke sant? Og da ble jeg bare andre, jeg ble Turtle i Entourage. Jeg ble bare han fyren som alle sammen ser. Men det er, men det er ikke, du skal ikke kimse av det. Det er sant det. For det er noen som ikke er Turtle engang. Ja, sant. Jeg fikk purt på grunn av det. Alt er ikke turtle. Alt er ikke turtle. Jeg liker at han sier det, så ser jeg bare hendene til Alt bak deg sånn. Ingen følger med, sitter i mørket. Så det blir alltid, må det være en turtle, men en dag så blir, får du deg en egen turtle. Ja, jeg må få meg en egen turtle. Ja, det er Arnt. Ja, men får du mye som folk på gaten nå som skal ha selfies på grunn av Instagram? Noen ganger. Du gjør det? Ikke, det er ikke, jeg sliter ikke med det. Nei, sant. Det er ikke sånn, wow, nei, ikke, sånn at du drar hjem og snakker litt. Det er ikke sånn at... Det er sånn, du har en fin med de morsomme bildene, kan jeg ta bilder med deg? Det er ikke Lille Marius-nivå på meg, liksom. Nei, sant. Wow. Men det skjer. Ja. Men det kan man ikke klare på det, vet du, når man først... Men er det for Instagram da, eller er det liksom mest for Instagram, eller er det mest for Maniac? Mest Instagram, ja. Hvor mange følgere har du? 35-36. Link i beskrivelsen, hvis han betaler oss etter showet. Ja. Du har ikke hatt noe sånn få folk til å skrive ting i kommentarfeltet? Ja, faen, stemmer det. Men jeg vet ikke om jeg har det. Har du en Instagram-konto? Skriv i kommentarfeltet. Som et medmenneske, og du er en ærlig person. Synes du er en kjekk kar, sånn utseendemessig? Jeg er kjekkere enn jeg, kjekkere i virkeligheten enn du er på... Det ble litt sånn, du virker veldig sånn... Men jeg er fortsatt stygg på kamera, da. Ja, på kamera er du stygg.